som leder i sammandraget efter to løb, og han har 1,08 sekunder til gode på Chad Hedrick, som ligger på andrepladsen. Da skal vi se da hva disse to gigantene på 1500 meter gjør mot hverandre, og hvem som trekker det lengste strået her. Davis mistet altså verdensrekorden til Chad Hedrick tidligere denne sesongen. Johnny Davis som hadde 1.43.33, og så pyntet Hedrick på den 1.42.78 er rekorden nå, som Morrison var så nære. Vi så i går på 5000 meter at Sean Davis, han er utrolig til å henge. Og her kjører han veldig bra på første langside og kjører seg inn 5-6 meter på Chad Hedrick. Og kommer ut av svingen med en ganske klar ledelse. Dette blir en bra 300 meter av amerikaneren. 23-5. Det er samme passering som verdensrekorden. Og da er han på jakt, og så må Chad Hedrick skjerpe seg. Tar ikke noe på den langsiden. Kanskje det blir en meter. Kjører en bra innersving Chad Hedrick nå. Kommer ut og har vel fortsatt disse 3-4 meterne fram til Johnny Davis. Og nå hadde han 48-7 og 48-8 på Davis. Og det er tidelen etter verdensrekorden, og det var 25-2 i rundetid på Davis. Og så får Davis en meget bra rygg oppover på vekslingssida. Tar inn noen meter her også, og har et veldig godt tak på det. Men Chad Hedrick har siste indre, og det kan være hans redning. Han begynner vel å kjenne litt kjøre nå. Et 15 blank hadde Morrison. Et 15 blank har Davis. Og det er tidelen raskere enn verdensrekorden. Ja, det kan gå mot verdensrekord. Og slaget mot Hedrick er ikke tapt. Det er ikke vunnet for Johnny Davis. For nå kommer Chad meget bra mot sin indre. Men det er noen meter fram. Det er Hedrick som har størst fart i øyeblikket. Men det er en meter til Johnny Davis. Det er Davis som klarer det. Ja, han vinner. Han vinner på 1.42.68. Det er ny verdensrekord med en tidel. Johnny Davis tok rekorden tilbake. Du verden. Johnny Davis, skal du klare å kopiere bedriften fra Moskva i fjor da du vant titlen foran Chad Hedrick? Du verden for et løp han leverer her. Av begge, må vi si. Det var meget sterk siste runde av Chad Hedrick. Men Johnny Davis klarte å holde unna. Og tok altså verdensrekorden tilbake fra parkkampen.